Fagskolen i Viken er stolt av å kunne tilby Norges første fagskoleutdanning for bakere og konditorer. Dette studiet må du ikke gå glipp av. Det er viktig kompetanse for en fremtidig baker og konditorer. Og vi ser at bransjen etterspør denne type kompetanse, dybdekunnskap om faget og kompetanse om ledelse. Min drøm er å åpne et eget konditori hvor jeg kan lage akkurat det jeg ønsker. Men for å kunne gjøre det, så må jeg ha kunnskap om hvordan en bedrift foregår, og ikke bare om det å lage tingene. En bedrift er mye mer enn det å bare lage mat eller kaker eller desserter. Det er så mye mer bak, og det er viktig å ha de kunnskapene. Så derfor ønsker jeg å søke på dette studiet. Studiet går over ett år, og det er lagt opp til nettbasert undervisning og fysiske samlinger. Studiet har tre emner av 10 studiepoeng hver, og totalt 30 studiepoeng. I emne 1 så lærer du mer om råvarens egenskaper, bruksområder og kjemi i produksjonsprosessen. I emne 2 lærer du mer om produksjons- og bedriftsledelse. Og i emne 3 så lærer du mer om kvalitets- og produksjonsprosesser i bakerier og konditorier. Studiet kan kombineres med full jobb og en hektisk hverdag. Jeg er faglærer og vil anbefale alle bakere og konditorer om å søke dette studiet. Å ta en sånn utdannelse betyr at du til slutt får et papir. Men mitt råd er å gå inn i det. Lær deg det du blir lært. Fordi når du har kunnskapen og kommer ut og begynner å bruke det, så blir det mye morsommere å være baker. Dette er et gratis tilbud for deg som er baker eller konditor, og du søker via samordnet opptak. Søknadsfristen er 15. april. Vi ses til høsten.